fengselet. Jeg er på vei ut til taxen. Jeg er inne i tanken. Jeg øker kjørehøyden på beltene. Sånn, da skulle du ha nok plass. Kryp inn under denne greia, så kjører vi. Jeg kan ikke se deg der nede, så prøv å holde følge og hold deg ut av synet. Fengselsporten. Vi får se om de går på den. Duster! Kom deg ut fra under tanksen! Før jeg setter i gang med kanontårnet. Greit. Kysten er klar. Bare gå inn. Jeg er rett bak deg. Jeg har litt problemer med å sabotere tanksen. Bare gå. Jeg kommer snart. Bentley, hva nå? Tja, det må være vaktenes kontrollsenter. Men for å si det som det er, vet jeg ikke helt hvordan du skal komme deg opp dit. Ikke tenk på det. Jeg er en kløpper til å tenke med beina. Det meste av sikkerheten gikk ned da vi kappet strømmen på brua. Men det er visst en nødgenerator til et par av lysene. Så vær forsiktig. Jeg kjører den algoritmiske kodedekrypteren din. Skjer det noe der nede? Bingo! Vi har nå full tilgang til isolatet. Konge, jeg er på vei ned. Dette ser ille ut. Jeg har aldri sett Mary sånn. Så urolig, og har utstående øyne. Du sa at Murray hadde blitt tvunget til å spise krydder, ikke sant? Ja, han sa han kjente seg uggen. Ja, han ser jammen ikke ut som han pleier. Han vet nok ikke at vi er her engang. Vi må tydeligvis lokke ham ut av cellen på den tøffe måten. Den tøffe måten? De hypnoboksene er laget for å forsterke virkningen av krydder. Og han er allerede veldig urolig. Så hvis vi skrur på alle på en gang, blir Murray sikkert ekstra voldsom. Og kanskje han smadrer døra. Hvordan skrur vi på hypnoboksene? De
De bryterne er beskyttet av laserbarrierer. Når du kommer nærme, hacker jeg lasersystemet fra terminalen min her nede. Da skulle du få adgang. Greit. Vi gjør alt for å hjelpe Murray. Han ser ikke bra ut. Jeg hacker laserbarrierene! Bryteren til å skru på hypnoboksen. Hva er det for en lyd? Sinna! Forsvinn! Jeg tar meg av lasermuren. Thank you.
Å, sånn, ja. Pass opp, Sly. Hypnoboksen er forsterket til at du kan ødelegge dem med stokken din. Prøv å bruke angrepene til Murray til å ødelegge dem. Når de er i stykker alle sammen, skulle Murray bli vekket av krydderanseriet sitt. Se opp! Beklager, kompis. Du er ikke en engel. Trekk pusten dypt et par ganger, og prøv å samle tankene. Ok. Hva skal alt dette bråket bety? Bevisstheten min ligger i ruiner. Jeg burde... Den teite flodhesten er sluppet løs, og han har venner! Kanskje jeg må revurdere visse valg i livet mitt. Jeg mener du? Jeg klarte å holde denne delen av Clockwork-hjertet i sikkerhet. Det var vanskelig å skjule det for grev... Grevinnen! Hun slipper unna! Murray, løft de hevearmene så vi kan løpe etter henne. Det fikser jeg! Elendige hjernekrymper! Kom igjen, Murray. Vi gjorde da så store fremskritt i terapien. Den eneste psykologhjelpen jeg trenger er for å glemme alt jeg kan huske om deg! For en malplassert fientlighet. Hvis du absolutt skal bli sint, hvorfor ikke være psykologisk produktiv og rette deg mot de såkalte vennene dine? Jeg er ferdig med å snakke med munnen! Nå skal jeg snakke med nevene! Beklager, men tiden er ute. Vi finner henne. Nå som vi tre er sammen igjen, har hun ikke en sjans.